Ja, jeg tror vi er klare. Er vi på? Vi er på. Vi er live. Velkommen, velkommen til en ny video. Jeg sitter her med keeper Christian. Det er sånn jeg ser ut da, uten en ski. Ja. Vi skal spille FIFA mot Christian, det vil si jeg skal spille mot Christian. Men vi skal ha en liten twist, fordi vi skal gå inn på det som heter husregler. Har du sett det før? Nei. Nei. Der er det forskjellige måter du kan spille uten regler. Det har vi testet en gang med Peter på kanalen. Oi. Så i dag så tenkte jeg vi kunne prøve overlevelse. Så det vil si at hvis jeg... Da er det å skyte og sånn, eller? Nei, hvis jeg skårer på deg... Det er ikke med pistol og sånn. Det er ikke Fortnite. Det er veldig gøy. Har du spilt Fortnite? De burde lage GTA og FIFA, burde samarbeide om et spill. En spill. At du har lov å skyte ned motstanderne. Ja. Det var det jeg tenkte overlevelse. Ja. Men... Nei, det går ut på er at hvis du skårer, ja, så mister du en spiller. Oi, ok. Og hvis du skårer en gang til, så mister du enda en spiller. Ja. Inntil fire spillere er borte da. Fra laget ditt, jeg tror det er opp til 4. Så det er ikke til 1 til 17? Nei, jeg ble litt skuffet, jeg hadde håpet at det skulle være helt til 1. Men sånn er det ikke. Så det skal vi spille, og så er det en ting til, siden du er keeper. Så tenkte jeg at vi kunne gjøre det enda vanskeligere. Så den som skårer mål, mister en spiller. Og så må han spille med... Man skal ha keeperhansker! Spille med keeperhansker. Ja. Fram til den andre skårer. Så hvis jeg skårer på deg, så må jeg ha keeperhansker frem til du skårer. Og så når du skårer, så er det du som skal ha keeperhanskene på. Ok, så når du skårer, så får du straff? Ja. Okay. Da har jo jeg kanskje... Da kan det jo bli litt jevnt, da. Ja, det står på høyre midtbane. Det gjør det, ja. Han er bekk, for eksempel venstre bekk. Ok. Ja. Så det er veldig bra at du går gjennom det her, fordi det er kanskje mange som... Du ikke har sett det før? Nei, kanskje mange som lurer på det, som ikke har spilt FIFA, så kan jeg være til hjelp. Ja. Til å stille de dumme spørsmålene. Ja, for deg. Ja. Da trykker du X. Boom! Nei! Åh, nå tror du det er keeperen nå. Jo! Ja, du gjorde det! Jeg håper ikke midt i de to. Hva bytte jeg? Jo, trykk X, og så opp på DGA. DGA. Ja, det var litt gøy å spille med. Så trykker vi Runding. Runding. Trykker du Runding når du er klar. Er du klar? Jeg er klar. Ja. Husker du kontrollene? Eller jeg er ikke... Jo, det er sånn sett så... Nei, oi, den var ny. Den ble... Kanskje når den er vi toppa der, da? Ja, da er nærmeste spiller. Eller den du kommer til å bytte til. Hæ? Du trykker. Jeg ble bare opptatt av den byttinga. Jeg gjør ikke noe... Nei, ta den! Nei! Jeg tar den. Jeg tok den fra deg. Du tatt skuffen på andre. Den var ute. Så det er altså dobbelt straff. Hvis du skårer, så mister du en spiller, i tillegg til at du må spille med keeperhansker. Jeg må bare komme inn i det. Du spiller jo det her hver dag, så nei, jeg gir tid til å varme opp. Nei, ikke sant? Jeg bytter. Jeg tenker at jeg må bytte også. Bang! Nei! Bang, bang, bang! Da er det på med... Jeg vil bare få det i gang. 1-0, og det som skjer nå er at... Oi. Ja, det er ikke sant, da kan jeg bruke litt tid på å komme inn i det. Ja. Så kan du leke det her. De er stive også, vet du, så det blir... Ja. Ikke lett å spille med dem. Hvis du lurer på mer om keeperhansker, så kan du trykke... på den linken. På linken her. Ja. Du legger en link der. Ja, du kan legge i beskrivelsen. Ja. Kan du lage med sånn gammel PowerPoint-effekt? Og så kan du... Der! Ja, med flammer! Ok, det her skal bli interessant. Da har jeg mistet en spiller. Sånn, nå kan jeg få litt rolig. Det er litt koselig å bare sentre av, ikke sant? Kom igjen. Det er jo helt urolig. Nei! Nei, det er jo ikke den knappen jeg skulle skyte på. Nei! Der. Du trykker på... Nei, du! Kom igjen, kom igjen. Jeg spiller jo bedre nå. Det er altså... Jeg tenker... Oh! Nei! Nei! Mer i her.
Ok. Det hjalp ikke det der. Hæ? Hvordan klarte du det? Det var veldig en fint passningsspill. Nå tror jeg... Nå jeg på din halvdel. Det var litt egentlig greit. Deng. Åh, gå da. Gjør noe for deg. Jeg er to spillere mindre. Jeg trykker feil. Hæ, har jeg to spillere mindre, ja? Nei, du har to spillere mer. Hæ? Du får straff på det også? Ja, ja. Er det sant? Det er 11 mot 9 nå. Nå må du ta kålen. Det hjelper jo ikke å score her. Gjør det jo. Firkant. Bang! Det er det fineste målet jeg noen gang har gjort. Det blir godt å slippe de her litt. Nå mister jeg han. Nå kan jeg bare gi opp. Oi, se på han da. Han likte det. De guttene klemte han på til det. De klemmer hvert. Han er fornøyd oppe på tribunen der. Oi, oi, oi. Han spiller med der. Grisetakling, hva skjer nå da? Nei, jeg må ikke... Jeg husker på at jeg har... Fortsatt en spiller mindre. Jeg er sånn som fortsatt tror at jeg liksom kan gjøre sånn med kontrollen. Og så ser jeg rundt sånn. Dårlig. Jeg får ikke lov på flot. Nei. Skyt deg! Ja! Du skårer med handsker. Du skal ikke gå an. Hva skjer nå? Jeg er alltid god når jeg ikke trenger å være det på en måte. Nei. Det var dragningen, sier det. Bang, shot, motherfucker. Bang, shot, motherfucker. Hva han gjør da? Bang, shot, motherfucker. Jeg kommer inn til det nå. Bang, shot, der ja! Det er jo god til å fintekast, da. Han var utspyr. God til å skytte det. Oi, det var Mourinho. Tror du Mourinho sitter lenge nå, eller? Tror du... Var det noen rykter om at Zidane kanskje skulle overta? Ja, det fikk jeg faktisk med meg. Ja. Nå skulle jeg til å si sånn, du må ikke spørre meg om sånt. Men jeg har sett noen på Instagram. Mm. De må faktisk bytte ut en spiller for å få han inn. Hæ? Hva snakker du om? Ja, var det ikke det du snakket om da? Nei, jeg snakker om Mourinho som... Åh, får du sjanse igjen? Jeg snakker som at Mourinho mister sparken. Han mister sparken? Nei, får sparken. At Mourinho får sparken. Hva gjør han det? Ikke på FIFA, i virkeligheten. Ja, ja, ja. Ja. Det er jeg klar over. Ja, hvorfor får han sparken? Fordi United gjør så dårlig. Oi! Hva skjer der da? Jeg synes du sa det gjorde dårlig. Men, ja, jeg gjør det bra på FIFA da. Men, og slat. Nei, nå skjønner jeg ingenting. Slatan? Var det ikke Slatan du snakket om det? Nei, Zidane. Du kan kanskje overta... For Mourinho. Det var på nyheten i dag. Du sa Slatan. Nei. Spol tilbake. Nei, jeg sa Zidane. Spol tilbake. Nei, Zidane har vært trener for Real Madrid, og nå er han vel... Ja, men var han på landslaget også? Nei, det er Deschamps. Ja, det er ikke det at det blander de. Ja. Men Zidane og Deschamps spilte jo begge to på Juventus. Ja. Det var god laget det på 90-tallet. Men har det alltid vært Juventus da? Ja. Er det det sånn? Jeg synes det er godt i Tottenham og sånt. Er det Eirin det? Søsteren min, det. Nå er Tottenham-fan. Men ok, du sa aldri noe med Zlatan, men jeg så han... Hvor er Zlatan for tiden? Han er i LA Galaxy. Han skada... Men nå er han frisk igjen. Det vet jeg ikke. Har ikke det vært greia derfor han ikke har spilt? Siden han har vært skadet? Jo, men han var skadet før han kom dit. Hvor lenge siden er han var i United da? Du er god med handsker, altså. Ja? Du burde spille med de. Roman er med. Du burde spille med de hele tiden. Men hvor lenge siden er han
Hva skulle jeg si? Da fikk du meg til å tenke på den kampen her igjen. Oi! Spill da, ikke sant? Kanskje det er sånn at jeg trykker feil. Nei, ruller de rundt. Det er sånn at jeg trykker på feil knapper, derfor er jeg god. Du har ventet til å spille vanskelig nå. Se på det her da. Hva skjer med forsvaret her? Det er tungt, vet du. Det er skikkelig. Du har spilt lenger om vanskelig da. Slit i fingrene. Ja, det blir veldig. Krever krefter da. For å få bøyd i fingrene her. Ja, skal jeg score på meg selv? Var det jeg som er? Det var jeg som er glad. Men, Slatan, du gir deg ikke på det. Nei, fordi han, hvor lenge siden er det han gikk fra United? Trykk da! Det husker jeg ikke. Nei, så bombe det der. Du husker ikke det? Er det sånn år siden sånn? Nei. Det er ikke et år. Var ikke det sånn akkurat? Bytter du fyr som skal ta kameren? Nei, jeg tror det er du som... Er det jeg som trykker på noe? Nei, jeg som surer. Nei, jeg vet ikke hvor lenge siden det var han gikk fra United, jeg husker ikke. Men han var jo skadet lenge. Men han ble vel frisk før han bytta klubb. Han gjorde det? Jeg husker ikke. Men nå skal han i hvert fall kanskje tilbake. Han ble United til United? Ja. Han sa det til meg. Han har sagt det, ja. Sette en melding. Spurte hva jeg syns. Ja. Jo. Du tror Zlatan har gjort det bra. Christian, jeg er Zlatan. Jeg kan spille på ditt favorittteam. Du tror han hadde gjort det bra. Om han hadde gjort det bra? Bra i United nå. Ja, alle som går dit. Nei, men det som er at... Han er jo en sånn spiller som... Yes! Nei, jeg sier ja, jo. Det er greit. Du får det av de hanskene. Han er jo en sånn spiller som bare endrer hele... Han skårer. Ja, men han endrer jo hele spillestilen til laget, og bare bytter... Alle må forholde seg til han, i stedet for at det blir et lagspill, liksom. Men når det går så dårlig, så gjør det ikke noe uansett. Nei, United har ikke noe tape på Zlatan tilbake. Nei. Ok, da er det 3-2. Mistet en spiller. Nei! Bare løp rundt ballen. Ok, da. Oi. Bang! Åh, så du skulle spilt da. Jeg prøvde faktisk ikke på den skuddfinta. Se, det skjer det mest magiske ting med den skuddfinta. Oi! Den er jo ferdig skåret. Forsvarsspiller, vet du. Nede midt i mål. Løpeball! Ta den bare! Hør her! Ta den! Bare! Nei, nei, nei! Hør! Bitch! Du tok bare det. Spiller seg ut. Det blir veldig bra hard for deg. Nei, det var jo ingenting. Oi, oi, oi. Fred. Oi, det vet du, jeg blir imponert over. En rette sprayer. Ja, men du ser det. Jeg har laget litt, den er litt vire nå. Ok, jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Jeg bare satt på nå. Ja. Oi. Oi. Den flytter du. Oi! Det var ikke så vondt. Veldig om det er da. Nei, jeg skulle ikke den knappen! Det var helt feil. Nei! Der var det slutt. Men, ja. Jeg synes ting gikk så fort. Det gikk så fort. Det er liksom bare, åh, vi begynte å spille. Så bare, jeg var i en veldig god periode. Jeg hadde jo aldri forventninger om at jeg skulle vinne da. Så jeg er egentlig ganske fint. Hva heter det der uredd? Nei, vi spilte nå.
GTA og GTA og FIFA. Det er et overlevelse. Ja, punkt 1, det burde være overlevelse, men det er også med alt er lov. Skyte og bare som nagler på, du bokser med folk og sånn. Og GTA tar dama deres og bare, ok. Og så 2, det er kult hvis du kan være dommeren. Og 3, en ting jeg har tenkt på veldig lenge. Som hadde vært, hvorfor har ikke det kommet? Og i hvert fall i vår nye tid med virtual reality. Du må jo kunne være en spiller fra point of view. Ja. Jeg vet ikke, jeg tror kanskje vi har testet det på en eller annen FIFA-variant. Du har jo kameran virkelig. Det må jo være kult, da kan du jo, da slipper du å spille fotball lenger da. Men for at denne videoen her ikke skal bli så lang, så tar vi bare og avslutter der. Vi runder av der. Vi runder av der, så skal vi kose oss litt mer med FIFA. Vi spiller en kamp til. Og da abonnerer vi større. Kanskje vi har 20.000 nå, Christian, abonnenter. Oi! Ja, vi nærmer oss. Hvor mange er det nå da? Nei, når vi spiller inn den her i dag, så er det jo 19.700 et eller annet. Så vi nærmer oss. Kanskje over helgen da? Ja, så jeg håper det. Ok, vi avslutter der. Så dere får ha det bra. Ta vare.